tur igjen. Da har jeg kommet til en steinbu som heter Rundavarsbu. Den er Ulvik fjellstørresen. Så da er det en ny drøm som går oppfyllelse med å sove i steinbu. Det var en ganske enkel steinbu etter da, så det kunne tåke over hovedet, men det funket da. Krysset den her elva der, det var jaget meg en kald opplevelse. Men det kommer noe trygt over, så det er bare å tømme ut skoene nå. Full i vatten. Det var natt å øve i steinbue, første natt. Kanskje jeg sov veldig godt, men greit å få den opplevelsen uansett. Det er første gang, og det er nok ikke siste gang. Hver som jeg blir eldre, så trekker jeg vel inn under hus i stedet for å bo i telt. Så. Fordelen er at du kan jo stå inne der, du kan sitte der, det er problemet i telt. Så det var meget behagelig. Det var luksus i forhold til å bo i telt. Selv om teltlivet er veldig fint, så var steinbulivet også veldig, veldig fint.
Nå var det deilig og endelig for å kjenne hvordan det er å få fisk igjen. Av litt størrelse. Har jeg fisket litt nå. En drøy halvtime nå på morgenen. Masse fisk som var ettersluken hele tiden. Helt til det plutselig så forsvant det. Selv om ikke den aller største, så er det nå ca. 0,5 kilos fisk, begge to. Så det er deilig.